What's up everybody? I dag snakker vi om Logan Paul kontroversielle Bayset First Edition-casen. Bayset, en liten starthistorie på det. Bayset er første settet som slapp ut i Pokémon-historien på engelske siden i 1999. Settet slapp ut i First Edition og Unlimited. Så har vi også en Shadowless print som ikke er en offisiell print, men en error fra Pokémon Company. Nok om Bayset. Saken er om en kontroversiell person til å begynne med i hobbyen vår, som heter Logan Paul, en artist, en influencer, en bokser, en person som kom inn i hobbyen vår i fjor og begynte å hype Pokémon til Oblivion, og hadde en tendens til å fokusere kun på First Edition Bayset, og har fortsatt med det. Og hvis den casen er ekte, så eier han totalt 11 stykker, men det virker til å være mye suspicious behavior bak den casen. Little bit of sus! La oss si det sånn. En Bayset case er literally en kartong som det her. Den her er blitt åpnet, men det her er et godt eksempel av en Wizards of the Coast case fra 2000. Dette er en case for Bayset 2, men sånn så de ut, og den størrelsen var den størrelsen de hadde. Han betalte i teori 3,5 millioner kroner for en kartong som skal inneholde 6 sånne bokser av First Edition-kopi. Nå er det sånn at boksen har en historie som er utrolig lang. For å konkludere den, så er det så enkelt som at boksen lå ute på eBay i Canada i første omgang. Ingen av oss som faktisk kan Pokémon tørte å røre den med en stokk. Den solgte for så å si ingenting for hva det er. Den har byttet mange hender siden da, og så endte den hos et selskap som da verifiserte casen, som tok casen og verifiserte teipen på den uten å åpne den, og sila den om, og solgte den videre til Logan Paul for 3,5 millioner dollar. Det selskapet kjøpte casen fra de som solgte den til de for 2,7 millioner dollar. Så uansett hvordan du snur og vender på det, så er det veldig mange millioner kroner som er i spill her, og det kan bli veldig mye problemer hvis det faktisk forekommer at casen er faktisk ikke ekte. Det er veldig mange kjennetegn å gå etter som de snakker om, og det er labelen på den siden, og teipen foran og bak, og de mener opp og ned, mener jeg, og de mener at det er veldig mye som ikke stemmer med casen. Når de åpner den kartongen og finner da boksene inni, så vil det kanskje være fake bokser, eller så kan det være totalt ekte bokser, eller så kan det være Bayset First Edition bokser som har blitt faket. Og hvorfor jeg sier det er jo basert på hvem som er involvert i den boksen fra andre siden. Du har folk som har vært kjent for å skamme. Du har folk som ikke har gjort leksene sine når det kommer til så høy verdi. Pluss de som har verifisert casen har ikke den knowledgeen de trenger å ha for å kunne verifisere noe så dyrt. Vi snakker om en boks som er i snitt verdt 4 millioner kroner i dag, så en kartong av det kommer da med en premium, siden det er veldig, veldig få i verden kjente caser, kartonger, med 6 bokser med First Edition igjen i seg. Så du snakker om veldig mye verdier her, og for at den boksen skal kunne eksistere, den kartongen skal kunne eksistere, så betyr det at noen faktisk hadde innsikt til å ikke åpne den kartongen siden 1999, og det er også det settet de slapp minst ut av når det kommer til Pokémon i 1999. Der Bayset First Edition var veldig begrenset print, og var veldig lite
spredd rundt i verden. Det er Wizards of the Coast, som holdt seg veldig mye til kysten, det er litt i navnet. Hadde egentlig distribusjonen veldig nisje i det området først, før de da begynte å gå rundt til lekebutikker og promoterte Pokémon-spillet, og skulle da komme ut med Unlimited, og alle fikk da muligheten til å kunne legge sin første pre-orders på Pokémon noen gang. Så First Edition var veldig begrenset release, og det gjør det også at tilgjengeligheten, den var ikke spredd, så at du skal finne First Edition Base Charizards i Norge er veldig nisje, og forskjellige deler av verden er også veldig nisje. Så det med å kunne ha de boksene i så mange år er veldig urealistisk, da, la oss si det sånn. Men hvis jeg skulle ha tippet, så tipper jeg fra min guesstimate at de boksene inni er enten totalt fake, at de åpner kartongen og det er ikke bokser der i det hele tatt som har noe med Pokémon å gjøre, eller noe som ser ut som Pokémon, eller så åpner de kartongen, så er det faktisk Base-set First Edition kartonger inni der, men pakkene inni boksene er fake, eller at de åpner en kartong, de åpner en boks, de åpner pakken, og kortene inni pakkene er også fake. Så det er så mange lag her som kan gå feil, og når det er verdt så mye penger, så må man være synssyk obs på det. Og det er derfor når de da promoterer det som den eneste kartongen i verden som finnes av det produktet, sealed, fortsatt fra fabrikk siden 1999, så gjør det enda mer suspicious, og det gjør veldig mange av oss som har vært i communityen i veldig mange år til å begynne å tvile på legitimiseringen av den kartongen og om de boksene inni dem er i det hele tatt First Edition Base-set eller ikke. Hva du tror hadde jeg likt å høre, og gjerne legg det i kommentarfeltet, fordi det blir veldig spennende å følge med på det her. Logan Paul er et type menneske som har splittet community. Halvparten ikke ønsker at han skal være der i det hele tatt. Andre halvparten liker det, fordi det gjør at det de allerede eier går opp i verdi. Så det er litt sånn double-edged sword. Jeg personlig skal ikke snakke om hva jeg syns og ikke syns om personen. Jeg snakker kun om saken og hva som har skjedd. Om den casen faktisk er ekte, så blir jeg og veldig mange andre sjokkert, og det kommer til å være den beste dealen for de som faktisk kjøpte den, fordi casen solgte for $75,000 første gang den solgte og bytta hender, og at den skal da plutselig bytte noen få hender og bli solgt for $2,7 millioner, det er en veldig stor payday for en eller annen som er involvert. Om den ikke er ekte, så kommer det der til å dette bakover på alle som er involvert, der den butikken må være nødt til å erstatte casen, noe som er så å si umulig, eller gi tilbake pengene til Logan Paul, som da må ta og gi det fake produktet tilbake, og de som har kjøpt boksen for $2,7 millioner, det selskapet, må da gå tilbake etter selgerne, og når det er snakk om $2,7 millioner, det er heleri på høyt nivå. Det er ikke bare i norske kroner så er det snakk om over 22 millioner kroner. Og det er nok penger til at folk forsvinner ut av land, og at de ikke er å få tak i lenger. Så når det gjelder sånn, så blir det veldig spennende fremover å se om det kommer til å ha noe inntrykk på hobbyen, og om det i det hele tatt gjør noe endringer med hvordan folk opererer fremover. Når det kommer til vintage bokser av Pokémon fra 1999, så er det et begrenset mengde tilgjengelig siden 1999. Det er 23 år siden nå. De boksene har blitt åpnet i hytt og pine siden da, frem til i dag, og det er begrenset tilgjengelighet på de boksene, ikke for å snakke om First Edition-versjonene og de enda mer sjeldne boksene.
i den hobbyen her. Og det derfor folk investerer, og det derfor de boksene har blitt verdt så mye penger i dag. Når det gjelder baseset, så er det mitt eget personlige favorittsett, og det derfor jeg følger den saken så nære, fordi jeg interesserer meg i hvordan det kommer til å ha en effekt på markedet, om det kommer til å ha en positiv, negativ effekt, og så videre. Veldig mange håper på at den forrige Logan Paul Baseset First Edition boxbreaken skulle ha samme effekt som første som han gjorde på YouTube, men den var begrenset til en application som heter Whatnot, som eksisterer på telefonene til folk, ikke på samme måte som YouTube, som har den samme nåelsen til resten av verden. Så det var veldig få som fikk med seg den forrige Baseset breaken han gjorde, og den hadde ingen effekt på markedet, som på samme måte som den forrige. Og med tanke på hvor markedet er i dag, og det er, kommer til jeg til å ha en egen video om, fordi markedet generelt sett, når det kommer til TCG-er, er i en posisjon som kan gå begge veier akkurat nå, og en egen video kommer til å komme om akkurat den saken. Og husk å bli med oss på sosiale mediene, og joine oss og følge med, fordi det kommer alltid noe nytt. Vi skal snart breake mange vintage bokser, og det kommer til å bli insane. Få med deg alt nytt, så snakkes vi plutselig. Peace.